Det er altså arbeidernes internasjonale kampdag i dag. Det er 1. mai. Og siden 1890 har vi markert denne dagen i Norge. Da gikk 3600 mennesker i tog fra Jungstorget i Kristiania. Og i 1947 så anerkjente Stortinget dagen som offentlig høytidsdag. Og siden så har det altså vært en fri dag. Men ikke for alle, selvfølgelig. Vi er jo på jobb her i lunsj i dag, og det er også du, Ståle Utslagsnes fra Utslagsnes. Ja da, jeg er på jobb, ja. Ja, så det blir ikke noe 1. mai-tog på deg i år da, Ståle? Hva sier du? Tog? Ja. Men toget stopper jo i Bodø. Det er buss eller hurtigrute videre oppover, vet du. Ja, ikke sånn tog, demonstrasjonstog, 1. mai-tog, tenker jeg. Demonstrasjonstog? Ja. Hva skulle jeg demonstrere mot da? Nei, arbeidsvilkår eller lønn eller... Ja, du mener det! At jeg skal gå i tog for å få med høyere lønn! Ja, det er mange som er gått under den parolen gjennom historien. Ja, hvem er det som skal jobbe for meg da, mens jeg er ute og krever meg lønn? Hva mener du da? Skal jeg la være å jobbe for å fære rundt i gata på Utslagsnes og kreve at jeg får flere penger for den jobben som jeg ikke gjør? Ja, men det er jo 1. mai. Ja, og så? Ja, det er jo en fridag. Det er en offentlig høytidsdag. Fridag? Det er ikke alle som kan sette på ræva og heve lønn fra staten hele dagen, kan jeg fortelle deg. Nei. Ta fri når det passer. Noen av oss må faktisk jobbe for pengene, Nilsson. Ja, jeg jobber for pengene jeg tjener, jeg også, Ståle. Ja, du mener det? Ja, det gjør jeg. Ja, du gjør nok det. Det er litt av en jobb. Hva? Hæ? Sett og prate skit en time om dagen, hæ? Ja, jeg innrømmer at det er en fin jobb, men jeg jobber jo mye mer enn den ene timen jeg er på radioen. Du vet ikke hva det vil si å jobbe, du. Nei vel? Nei. Jeg skulle likt å se deg stå opp klokka 4 for å laste 20 paller med skrei som skal være på hurtigbåten i Fettvika før klokka 7. Ja. Jeg tviler ikke på at du jobber hardere enn meg, Ståle. Ja, og så skal du laste opp med matvarer der. Ja. Og dem skal være på butikken på Utslagsnes før de åpner klokka 9 igjen. Det er ikke akkurat noen månedsinstur i parken, skal jeg fortelle deg. Nei, men det er jo nettopp derfor vi her. 1. mai, for at man skal få belyst arbeidernes situasjon og si fra om... Belyse situasjonen? Det er jo ikke akkurat noe hemmelighet hva vi holder på med. Det er jo bare å komme og se. Ja, ja. Utenom på torsdager, for da passer det ikke så bra. Ja, hva kjører du da, sier du? Ingenting. Kjører du ingenting på torsdager? Selvfølgelig kjører jeg noe på torsdager, det er ikke... Hvorfor vil du ikke at noen skal komme og se hva du kjører på torsdager da? Hva har det med saken å gjøre? Du kan vel bare komme og se en annen dag enn torsdag og fredag? Torsdag og fredag? Altså, drit nå i det! Ja, er det noe som ikke tåler å bli belyst da, kanskje? Nei, det er ikke... Er det noe hjembrent eller noe greie? Nei, det er det ikke. Jeg kjører nesten ikke hjembrent i hele tatt lenger nå. Nei vel? Nei, faktisk. Og det er takket være deg, det er faktisk. Å, jaha? Ja. Etter at du fortalte på radioen at jeg kjører heimbrent for lensmannen, så er det blitt helt slutt på det nå. Ja, det var vel strengt at du selv som fortalte om det. Ja. Og det har jeg tapt ganske mye penger på, kan jeg fortelle. Ja. Og da nødt jeg ikke bare å parkere bilen og gå rundt i tog og kreve bedre betalt. Det eneste som hjelper da, det er å brette opp skjorta og stå på. Nei, greit. Men da blir det i hvert fall ingen markering for deg i dag, skjønner jeg. Ja, det var ikke verst at du skjønte bare det. Ja, men altså, hva kjører du på 1. mai da, Ståle? Det er jo en fridag. Butikken er jo stengt. Ja, du tror du vet det meste, du, hva? Jo, men det er jo en rød dag. Ja, og du tror at folk slutter å kjøpe tjuvslakt av rein bare fordi at dagen er merket med rødt på kalenderen. Tjuvslakt av rein? Ikke tjuvslakta, det er ikke... Du sa tjuvslakta, Ståle. Driver du å kjøre ulovlig reinkjøtt i dag, du, Ståle? Nei, jeg gjør ikke det. Hva er det du kjører da, på en høytidsdag? Jeg kjører dyre... Altså, det er ikke ulovlig... Det er ikke samme... Jeg må jobbe om dagen, forstår du det? Ja. Ja, og da er ikke det vi har mer å snakke om. Da får du gå i tog, du som... Du får sikkert like mye betalt for det som for en teite jobben din. Så kan vi som faktisk gjør noe... Du skal få gjøre det i fred! Ja, greit. Ståle, du skal få jobbe i fred. Du skal takk for at du var med, uansett. Ja, det er lett for deg å si. Herre min hatt!